Når du er borte fra jobb, så bruker du enten egenmelding eller sykemelding. Egenmelding er da når du melder fravær til din arbeidsgiver. Man kan bruke egenmelding 3 kalenderdager 4 ganger i året. Er man borte mer enn 3 kalenderdager, så må man da sykemelde seg, fordi arbeidsgiveren kan kreve sykemelding etter egenmelding. Det finnes ikke felles eller standard egenmeldingsskjema. Hver arbeidsgiver har sine egenmeldingsskjema og rutiner. Så egentlig arbeidstaker må ta det opp med sin arbeidsgiver. Det finnes ikke noe som felles for alle. Hvis man ikke har rett på egenmelding, eller at man har brukt opp sin egenmelding, så må man da bruke sykemelding. Da må man sykemelde seg. Og da er det fastlegen da som vurderer om bruker oppfyller det medisinske for å kunne få sykemelding. For å få sykemelding så må du enten møte opp hos din fastlege eller kontakte fastlegen digitalt. Fastlegen sender sykemelding elektronisk til Nav. Og da kan man logge seg inn i nav.no og sende sykemelding videre til arbeidsgiver. Er du hjemme med et sykt barn, kan du få omsorgsdager. For å vite mer om omsorgsdager, logg deg inn på nav.no. Føler du deg frisk, så trenger du ikke å friskmelde deg hos din fastlege. Du kan kontakte din arbeidsgiver og møte opp på jobb.